Kapittel 36. Og du, menneskesønn, profeter til Israels fjell og si: Israels fjell, hør Herrens ord. Så sier Herren Gud: Fordi fienden har sagt om dere, ha-ha, de evige høydene har blitt vår eiendom. Derfor skal du profetere og si: Så sier Herren Gud. Fordi, ja, fordi de la dere øde og trampet dere ned på alle sider, så dere skulle bli til eiendom for de andre folkeslagene, og fordi folk har dere på leppen og tungen, og bruker dere til baktalelse, derfor, dere Israels fjell, hør ordet fra Herren Gud. Så sier Herren Gud til fjellene, høydene, bekkefarene, dalene, de øde ruinene og de forlatte byene, de som ble til bytte og spott for resten av folkeslagene omkring. Derfor så sier Herren Gud: Sannelig, jeg har talt i min brennende nidkjærhet mot resten av folkeslagene og mot hele Edom, de som tok mitt land til eiendom, mens de gledet seg av et helt hjerte og var fullt av forakt i sjelen, så de kunne legge henne åpen for å plyndres. Profeter derfor om Israels land, og si til fjellene, høydene, bekkefarene og dalene: Så sier Herren Gud. Se, jeg har talt i min nidkjærhet og min harme fordi dere har båret vanære fra folkeslagene. Derfor så sier Herren Gud. Jeg har løftet min hånd til en ed. Sannelig, folkeslagene rundt dere skal selv bære vanæren. Men dere, Israels fjell, dere skal skyte grener og bære frukt for mitt folk Israel, for det er like før de kommer. For sannelig, jeg er med dere, og jeg skal vende meg til dere, og dere skal bli dyrket og tilsådd. Jeg skal la det bli mange mennesker på dere, hele Israels hus, alle sammen. Byene skal bli bebodd, og ruinene skal bygges opp igjen. Jeg skal la det bli mange av både mennesker og dyr på dere. De skal bli enda flere og være fruktbare. Jeg skal la dere være bebodd som i de eldste tider. La dere få det bedre enn i de første tider. Da skal dere kjenne at jeg er Herren. Ja, jeg skal la det ferdes mennesker på dere, mitt folk Israel. De skal ta deg i eie, og du skal bli deres arv. Du skal aldri mer gjøre dem barnløse. Så sier Herren Gud. Fordi de sier til deg: Du fortærer mennesker og gjør dine folkeslag barnløse. Derfor skal du ikke fortære mennesker lenger, og du skal ikke føre dine folkeslag til fall, sier Herren Gud. Jeg skal ikke la deg høre at folkeslagene vanærer deg lenger, og jeg skal ikke la deg bære hån fra folkene mer. Og du skal ikke føre dine egne folkeslag til fall mer, sier Herren Gud. Herrens ord kom til meg, og det lød slik: Menneskesønn, da Israels hus bodde i sitt eget land, gjorde de det urent ved sin ferd og sine gjerninger. Som en kvinnes vanlige urenhet var deres ferd fra for mitt ansikt. Derfor utøste jeg min harm over dem for det blodet de hadde utøst over landet, og for deres avguder som de hadde gjort det urent med. Så spredte jeg dem blant folkeslagene, og de ble strødd utover i landene. Etter deres ferd og deres gjerninger dømte jeg dem. Da de kom til folkeslagene, hvor de enn kom, vanhelget de mitt navn da de sa om dem: Disse er Herrens folk, og likevel har de dratt ut av hans land. Men det gjorde meg ondt for mitt hellige navns skyld, det som Israels hus hadde vanhelget blant folkeslagene der de kom. Si derfor til Israels hus: Så sier Herren Gud. Det er ikke for deres skyld jeg gjør dette, Israels hus, men for mitt hellige navns skyld,
det som dere har vanhelget blant folkeslagene der dere kom. Jeg skal helge mitt store navn, det som blitt vanhelget blant folkeslagene, det som dere har vanhelget iblant dem. Folkeslagene skal kjenne at jeg Herren, sier Herren Gud, når jeg blir helget midt iblant dere for øynene på dem. For jeg skal ta dere fra folkeslagene, og samle dere fra alle landene, og jeg skal føre dere inn i deres eget land. Så skal jeg stenke rent vann på dere, så dere skal bli rene. Jeg skal rense dere fra alle deres urenheter, og fra alle deres avguder. Jeg skal gi dere et nytt hjerte, og gi dere en ny ånd i deres indre. Jeg skal ta steinhjertet ut av kroppen deres, og gi dere et kjøtthjerte i stedet. Jeg skal gi dere min ånd i deres indre, og jeg skal gjøre det så dere vandrer etter mine lover, og så dere holder mine dommer og gjør etter dem. Da skal dere bo i det landet jeg ga deres fedre. Dere skal være mitt folk, og jeg skal være deres Gud. Jeg skal frelse dere fra alle deres urenheter. Jeg skal kalle på kornet, og la det gi mange fold. Og jeg skal ikke føre hungersnød over dere. Jeg skal la det bli mer av treets frukt og markens grøde, for at dere aldri mer skal lide vanære blant folkeslagene på grunn av hungersnød. Da skal dere huske deres onde ferd og deres gjerninger som ikke var gode. Dere skal avsky dere selv i egne øyne på grunn av deres misgjerninger og deres styggedommer. Det er ikke for deres skyld jeg gjør dette, sier Herren Gud. Det må være kjent for dere. Dere må kjenne skam og vanære over deres ferd, Israels hus. Så sier Herren Gud, på den dagen jeg renser dere fra alle deres misgjerninger, skal jeg også la byene bli bebodd, og ruinene skal bygges opp igjen. Det øde landet skal dyrkes i stedet for å ligge som ørken for øynene på alle dem som drar forbi. Så skal de si, dette landet som var øde, blitt som Edens hage. Byene som lå i ruiner, folketomme og nedrevne, nå befestet og bebodd. Da skal folkeslagene som igjen omkring dere, erkjenne at jeg, Herren, har bygd opp igjen det som var revet ned, og plantet til det som var lagt øde. Jeg, Herren, har talt det, og jeg skal gjøre det. Så sier Herren Gud, også dette skal jeg la Israels hus spørre meg om å gjøre for dem. Jeg skal gjøre dem tallrike, som en saueflokk av mennesker, som en flokk av hellige, som Jerusalems flokk på hennes høytidsdager. Slik skal menneskeflokken følge byene som lå i ruiner. Da skal de kjenne at jeg Herren.